En mann som ikke bare er opptatt av skihopping. Ni har hørt at det ble sagt, du skal elske din neste og hate din fiende. Men jeg sier, elske era fiende og be for dem som forfølger. Da blir ni er himmelske faders sønne. Hva betyr din tro for deg som skihopper? Ja, jeg henter veldig mye styrke ifrån Bibelen. Det er for meg veldig viktig. Jeg selv kjenner meg betydelig mye sterkere etter det jeg har lest Bibelen. Jeg henter veldig mye kraft og kjenner innom meg en veldig stor varme. Gruvarbeidersønnen fra det lille samhället Koskuskulle i Nord-Sverige er utstyrt med en jernvilje som hjelper ham over de fleste hindre. Lett å hulle på andre. Han er i verdenstoppen i en idrett svensken aldri har brydd seg særlig om. Og 22-åringen kjemper ikke bare mot konkurrentene, men også mot sine egne handicap. Jan Boklöv stammer, og i tillegg har han epilepsi, eller fallesyke. Hver morgen og kveld må han ta tabletter for å holde sykdommen i sjakk. Men likevel får han 2-3 anfall i uka. Men hva skjer hvis du skulle få et anfall litt under hoppet? Det tar hendt, så at jeg vet at jeg klarer av det. Men hva skjer? Ja, det er så at jeg hoppade i Schweiz, og jeg fikk et anfall når jeg startade. Jeg vet ingen mer förrän jeg stod på bromsplan og hadde skidene mot axeln. Der, mellan det så er det et stort minneslucka for meg. Så du mener at når dette skjer, så hopper du rett og slett på rutinen? Du er ikke medveten, men du hopper på rutinen? Ja, jeg stod rakt opp hele overbakken, og sen dempet jeg bare ned, så at jeg landet fortast mulig. Jeg hopper ungefär 30 meter. Når hoppkarrieren tar slutt, hva kunne du tenke deg å holde på med? Jeg skulle gjerne ville arbeide med barn. Og for barn, de er seg selv, og de har aldri lært seg å ljuge. Og et barn som er helst handikappede barn vil jeg arbeide med. For det finnes så mye man kan lære seg av et handikappet barn. Ja, jeg har lyst til å vise deg noe her. Hva synes du om det nå? Ja, det var bra. Jo, men det er ganske lave stilkarakterer. Jo, men vi skal glede oss at det er norsk domare som er høyst. Det er altså norske barn som sender inn til den norske sportsjuryen? Ja, det er rolig litt når norske barn bør reagere på svensker også. Jan Boklöv forklarer sine lange hopp på denne måten. Den brede, V-formede skiføringen gjør at kroppen og ikke skiene blir bæreflaten, og dermed får han mye større oppdritt enn de andre hopperne. 5 verdenscup-seire har det blitt så langt denne sesongen. Jeg tror jo på den hoppstil jeg har i dag. Jeg tror til 100% at jeg kan bli en veldig bra hoppare. For at jeg har ingen orsak at börja ändra på någonting nu. Synes du at dommerne er urettferdige mot deg når de gir deg 15 og 16 for stil? Ja, jeg selv sier bare det. Jeg hopper dommerne dømmer. Blant de svenske hoppdommerne er Erik Magnussen tungvekteren. Han er utdanningsleder og internasjonal hoppdommer. Og Magnussen var på plass under Helgas svenske mesterskap for å dele ut sine karakterer til Jan Boklöv. Hva synes du om poenggivningen for Boklöv i internasjonale renn? Får han for mye poeng på grunn av sine store lengder? Det tycker jag inte att han får för mycket. Han har snarare fått för lite många gånger på grund av den diskussion som har varit. Därför att Boklöv gör många gånger inget annat fel än just den här V-formade skidföringen. Han
Jag är väl med på hoppet, flyger lugnt och inga störningar. I Bollnäs. Over 5000 människor kom för att se Jan Boklöv. Och han skuffet inte. Han hoppet unna rennet ned, 94,5 meter och backrekord. Jan Boklöv är verkligen på väg mot stjärnorna. Han närmar sig populariteten till de stora svenska alpinkörarna och tennisstjärnorna. Efter den suveräna uppvisningen på hemmabane reiser Jan Boklöv till VM med maximal självtillit. Ju större backen, ju större bas, ju mer kan jag utnyttja bärkraften. Den överfyllda pressekonferensen efter mästerskapet visade också att svensk hoppsport nå plötsligt är blivit hett stoff. Vad säger du om stilpoängen? Du säger du har fått 16-17,5 i det andra. Du har fått 17,5 i det första, ja. Jag har vunnit. Ja, det är liksom blivit en omvänt världen denna vintern. Furuseth slår svenskarna i slalombacken och Boklöv slår norrmännen i hoppbacken.